For noe i baggen enn det, jeg tror. Nå kan du ta en titt, Amerik. Hva betyr incur damage and healing down spells? Impure? Nei, jeg har... Jeg har ben jeg som er bedre enn den der. Ja, magic spell opp til 22. Ingenting som jeg har brukt for her lenger. Bruk våren på denne, så jeg ikke tar avgjørende nemmes. Oi, sånn! Ha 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 ha. Da vet jeg det. Hva? Jeg har funnet et... Oh,
110. Hvordan får jeg til å markere det her på kartet, da? Det er det du tenker på. Da... Det som fikk den riktig. Nei. Ikke søren heller. Nei.
Ja, så vill du göra en solo på allt det.
Sier du det? Ja, jeg sa det, ja. Og jeg mente jo. Den første gangen jeg kom med meg så langt i mørket, med å ha med meg rasjoner og komme meg frem og tilbake. Ja, det er derfor du skal ha denne rasjonen, vet du. Samme som jeg så han som for og tok en sånn avå. Og ta med seg noen fiber fra reparerte øvne på veggen og mat og sånn. Jeg laget meg et sånt lite hus, skjønner du? Ja. Som er sånn skjulested i forhold til dere der firbente dyrene som jeg sa var så fredelige foran der vi er, vet du. Der jeg kom med nå er dem. De er aggressiv. Hva? Ja. Du har funnet en plass der det er veldig mye i Ironstone. Mhm. Og så har jeg gått forbi en hest som jeg sikkert kan få til å temme opp. Haha. Innenfor det området som jeg var på. Det var helt sikkert en hellig plass, tror jeg, fordi at jeg fikk ikke lov til å varpe derifra. Hva sto det da? Nei, når jeg prøvde å varpe da, så sto jeg «You don't get low out to warp». Men det funket når du flyttet deg da, eller? Ja. Right.
Her er det en form for downing også. Downing? Ja, bort med litt høyere opp til venstre i forhold til der en Morten bygd nå. Så er det en annen dam der. Og der er det en sånn renne. Ja da.
Heavy chest pounding. Okay. Fem og tredje. Fem og førti. 53. En 99 100
Fechou. Ah, lá, peraí. É, papá. Voltou, fala. Deu uma altura. É. Vê, né? Fechou. Não tem jeito de controlar, meu. Snakka litt med han reidlederen og så. Ja. Det er ikke noe problem at både du og pappa kan bli med på Molten Core. Det er svære instanser der, vet du. De vil... hvis de har folkene... online på når de skal gjøre Molten Core, nei, Black Windmere, så vil de gjerne ha med de største personene. Nå i starten, så de får gira opp litt folk. Og så tar de med resten av folkene i Molten Core da, vet du. For det er veldig enkelt. Ja. Rundt de ikke vil ha med folk sist gang, var jo på grunn av de vil ha. Kjøre et sånn hurtigrønn og ikke vente på noen sånn. Så, men jeg har nå fått ordnet at både du og pappa skal få til å bli med på Molten Core-regelene i hvert fall. For det blir blekket mer. Når folk har fått litt gear og dere to har fått og gear ifra Molten Core. Jeg har nok ikke fått noe ifra Molten Core de siste 5-6 gangene at jeg har vært med der, så det er så greit med det da. Det er ikke noe. Jeg har problem med det. Jeg var der i 3 måneder uten å få noen tid. Ja, ja. Da var det veldig mye folk som allerede trengte ting, så det... det der tar litt tid, det skjønner jeg i hvert fall da. Men jeg tror ikke det er noe problem å være med i Molten Core i hvert fall. Så du den vånen jeg fikk? Hæ? Jeg fikk den der vånen som er så spesiell. Nei, jeg holdt på å gjøre noen kontorer med. Det var sånn da. Snakket med gilder. Nei, reidleder nå. Vet du om du hørte hva jeg sa til han Tore? Ja, her er han Tom Erik. Hvilken ene? Jeg er høyre her. Ja, den der, Jan. Du fikk den i Sony Bamse, da, eller? Ja, siste bossen. Ja. Ja, det er bedre den, for den som du allerede har på deg, enn mer som en healing-bån. Men det blir med mest på Molten Core, du og Thor nå. Ja, det er ikke noe problem. Ja, og så vil de ha de beste folkene i Black Wind Lair til de har fått opp noen gear der, for til bedre gear de andre folkene har der, til mindre gear og feil kan de andre som er med på redet gjøre. Så. Det er jo fortsatt masse ifra Molten Core som... Adaimon, gratsin! Både... Happy Slappy, sier han.
kjeft. Man setter den på meg sikkert. Nå lyda, jeg sa gærlig høy på fytter rakkeren, altså. Har du ventet at han tror du skal nys, du? Jeg vil se. Jeg holdt på. Det hørtes ut som i går at, at du tror du holdt på å krepe helt. Jeg sneit meg bare. Ja, det er det når du nys, altså. Nei, når du snyter deg, vet jeg. Det høres ut som du kreper det, da. Jeg er bare selv den der våen der, da. Ja. Ja. Nei, så var man mat, ja. Samme klokke etterpå. Nei. Så. Er det her? Gå ned i posen til maska. Ja, det er for at du ikke skal ha det inn til hunden, tenker jeg, hvis du vil gjøre på det. Ja, det blir en mistre. Med M-knappene, hva er de til dem, Tom Erik? Ja? Med M-knappene, hva er de til dem? Hva du tenker, M? Ja, helt til venstre på tastaturet til meg. Utenfor tab-knappen, caps-locken, nei, caps-locken og shift-knappen. Og det er det i rekke med, det er fem knapper som står. M1, M2, M3, og så videre. Du kan lage noe sånn makroa, tror jeg. Mhm.
Nei, fordi at det er... Du er noe sånn... Det er sånn du kan programmere til å gjøre hva du vil. Ja, fordi at det er... Det er to knapper som er satt på F9 og F10. De kunne jeg gjerne tenkt meg hadde på M1 og M2. Du må ha programmet etter tastaturet, tror jeg selv. Jeg har hjulpet å se på det en dag for at det må legges inn i et program på PC-en din. /289 Iron. Gikk jeg til åren. Det er veldig godt tomt antallet til kallene. De er vel kanskje grinet på meg fordi at jeg ikke har laget noe mat åt dem. Åh. Ja. Da? Nei, jeg la jo det borte, karet borte her, vet du. Åja, ja det... Kanskje det er for at det må være gul, kanskje? Her er det tomt, gitt. Jeg ser bare jeg laget det igjen, da. Hvorfor blir?
Vi ser her. Det spørsmålet er at du må ha gruel oppi der, ja. Nei, ikke huske på dere der, da. Får jeg kopiere det her da? Au, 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 au. Skjedde? Nei, jeg bare kjenner at det smerter skuldra til meg. Gruel, ja. Nei, funker det? Hvorfor i helvete funker det ikke? Funker det ikke på en app? Time.
how to get it started. You have your truncheon, you have your fiber bindings, you've gone and you picked your thrall, you put them on the wheel of pain. How do I get this thing to work? What's up, everybody? Whack4863 in the place to be, and today marks the day of a new series on my channel. This series was recommended by Mr. James Next, a subscriber of mine, who left a comment saying, unfortunately, I still have no idea what's going on. Is there any way you could do some sort of walkthrough or something? So this is my response to that. I am going to do a guide called The Guide to Conan Exiles, where I'm going to cover all sorts of things that the game doesn't teach you. So, as you can see, I am down on the river. I am picking plants because I need plant fiber and seeds in order to make gruel. Now, I'm going to cover all sorts of things, but there's a good chance I'm going to miss some stuff. So, if you've got an idea for something that you want to know about the game, please leave that in the comment section below, and maybe you will influence a future video. So we're gonna put this stuff on the campfire. You need 5 plant fiber and 1 seed to make 10 gruel. Make sure you have some sort of fuel in there, like oil or wood. Otherwise, it's going to use your plant fiber as fuel, and you won't get as much gruel out of it as you were hoping. So we're gonna run that over to the Wheel of Pain. As you can see, I've been running my Wheel of Pain. Har du spurt om Helge? Det er det, ja. Er du på raid? Nå må jeg på raid, ja. Ja, ja. Nei. Du hørte den engelsk, men du snakket ikke her din. Hva du tenker på? Ja, bare jeg som hadde... Ta opp mikrofonen din. Den saken. Tore, når du hører på mobilen, så slipper du å sende det på Teamspeak. Ja. We equip Intercursed Damage and Healing Done by Magic Spell, effect up to 11. Ja. Det var 4 intellekt opp igjen, den må han her. Ja. Olomance, Darkmaster, Canding, folkemåte% sjans. Hva får jeg med en ny nekmart, for den er faen meg dårlig også. Herregud. Jobba. Den er faen bedre i sjokoladekaken i fryseren, gitt. Den er så bas. En halvledd og en halvledd. Ja, ja.
Da bare høyreklikker på den, eller jeg i items ønskeliste, og så forsvinner den. Ja. Det er forsvant den, ja. Ja, med det. Da har du opprådd oppe Blackrock Spire da, for å få den der trinketten. Ja, sånn gjør jeg. Det er droppet på 30,26%, altså det. Jedd. Hva er det nå? Oi, sånn. Du har sett oppi karet her, Tom Erik. Boss nummer 4 som dropper igjen, eller trinketen. Du sa, Tor. Du ser oppi karet her. Ja, men livestreamen er skruet fra kattemmen, va? Ja, det har jeg gjort lenge nå. Jeg må bare si fra temaet, vet du. Jeg har andre ruter over den ruta der jeg stryker streamer, vet du. Vet du. Der, nå er det supp opp her nå. Ja, tydeligvis. Du kan faktisk gå dit og se hva den blir tom, ja. Ja, kanskje. Jeg har jo 651 i plassert inn her, da. Det er jo ikke noe mer enn det jeg... Får du i hvert fall mat? Hvem er du? Yeah.
Ja. Jeg har
Ja, pappa har ikke. Har du hørt det, pappa? Nei, han er logget av. Dotta. En, to, tre, fire stykk, fem stykk. Hva sa du til? Jeg sa det var fem stykk, sier jeg, i hvert fall. Ja. Ja, da har jeg angrepet dem, så har de tatt knekken på meg. Ja, det. Hvorfor gjør ikke jeg det da? Du kan nesten ikke tro at han er stekt uten der. Hæ? Du kan nesten ikke tro at han er stekt uten der, da. Hva? Han er jo stekt lenger enn den skal stå i sjonen, da. Den blir... Men han liker en sånn som var skysene, eller andre, da. Den blir stegen sånn her, altså. Ja, men jeg tenker ut, det ser jo ikke ut som at det er stekt.
Jeg bruker bakpapir her, da. Ja. Hva for noe? Kanskje ikke skal være bakpapir her. Yeah, yeah. Den gamle hjemplassen din her, den ser ganske forlatt ut. Får ikke noe mer skinn nå. Det var dårlig. Det har vært regin. Det er kul ut igjen, da. Ja, det er jo en sånn... jeg skulle ikke si å ha med A, men... det er japaneserne, vet du. De var... Sumarai. Sumarai, ja. Ja. Det er sånn i hvert fall. Samurai heter jeg. Ja, det er det, ja. Det er ikke helt klevere kanaler for å tilgjøre til en skikkelig med, da. Ja. Det var hele to stykker.
Det er flere og flere folk som kutter ut kabelkabelen på grunn av at du har Netflix og HBO og Viaplay og alt det der. Folk får med seg nyheter på nettet, vet du, så det kan være vits med å betale for kabel-TV som du ikke bruker. Så det er mange som kutter kabel-TV-en og kun internett. I statene så er det helt sjukt. Det er så mange som har kuttet kabel, det er det kun av internett at det er sykt. Ja. Okay. Ja da. Par kroner i året. Hvorfor? Hva var det der? Ja, men hva var det der med at den kom til å koste en skål? Kronisk is i at det kun er snak om å få en high-air-pris. Det de leverer, og at økning feil kunstig pris har en 20-20 kroner, det da. Ja, men det vet du det. Levetsselskapene er så redd for at flere og flere folk kutter ut kabel-TV-en, skjønner du? Bare vil ha internett. Oi! Det er derfor at Telenor har kjøpt opp. Ja, sånn for meg. Telenor har ikke kjøpt opp igjen, nei. For meg, for eksempel. For nei, men de har... Det er sånn god... Her. Selv har jeg kuttet ut for det ikke er det. Telenor har kjøpt opp Kanal Digital, dem. Ja, det er det jeg prøvde å liksom skulle fremme, da. Ja, det var jo... Det var jo ikke så vanskelig for Telenor å gjøre det, for at... Kanal Digital var bare et navn, det. Kanal Digital brukte alt av utstyret til Telenor. Telenor sine linjer, Telenor sine servere, Telenor sine... Alt var Telenor sitt. Kanal Digital bare leide det, da. Så det var ikke noe vanskelig for Telenor å bare ta over Kanal Digital, for alt utstyret var jo deres likevel. Så... Det var... Veldig lett, da, på Telenor å ta over Kanal Digital. De trengte ikke å gjøre om noen ting. Annet enn kunde... Kundetelefonnummer og support. Herre for noe type sten, da. Bare vanlig sten, det der. Oi. På det regnskogen som jeg var i stad, der fant jeg en sånn kjempemang... Nei, hva heter det? Svære slangene, da. Er det veldig bra? Kobra? Nei, ikke kobra. Sånn... Nei, ikke pyton, men sånn typ... Svære slangene. Ja,
Hvorfor holder jeg på å døve nå, da? Det er for varmt til meg. 39 grader. Jeg kan ikke døve her, og så ikke komme hjem til huset nå, nei. Har du bandasje her? Er det merket til at vi kan lage oss bandasje? Vi mister liv på grunn av noe. Nei. Huset? Nei. Fordi at... Invent... Faen, da! Jeg skjønte ikke. Gjett på hvor jeg havner her nå, Tom-Erik. Nå har du flyttet på bedrollen din, altså. Havner på utersiden. Ja. Her er utersiden. Herregud, har du tatt flyttet bedrollen din? Ja. Da må du skynde deg og hjelpe deg tilbake før du forsvinner. Han har begynt å røyke hasj på der. Hvem er det som røyker hasj, sier du? Det er noen i en TV-serie. Ah. Nei. Bare sette den i hvert fall. Slå sånn, ja. Gå an og sette den ut som det greier der, da. Buddhist, eller noe? Ja. Ja. Hvis du ser på kartet her nå, så... Ja, ser det. Så ser du. Det er øyet bort på den store øya her. Ja, pitfallpass, ja. På K5, det var der jeg var. Ja. Men det har vært helt ut på... L6, den lyse øya ut på der. Hadde du med mye mat og sånt på veien med deg? Nei, egentlig ikke. Men det var ute på der jeg fant sånn, mye sånn malmstein. Da... Ok, jeg prøver på bakverket på lista. Såpass, ja. Jeg tror det, hvis du går i inventoryen din, og så søker jeg etter bandits, eller... Du skal klare å lage bandasje.
fantasera när du är ute. Hvordan skrives det? Bandage? Ja, noe sånt, ja. Oi, oi, oi. Animal pen? Ja, det der du putte dyr inni for å temme den. Da du kan... Rabbit pen? Nå skal jeg A cage for housing rabbits? Ok. Femme hester og sånn. Bruker å scrolle på den, for nå har jeg skjedd å... Tavernkeeper. Viktige greier, tenker jeg. Liberien. Det er library, det er bibliotek, det. Ja, men du skal sikkert ha en... En som kan med biblioteket gjøre av.
Kåre, hør på sangen. Hallo. Och ett human flesh and hide. Ellers får du plass til å plassere en kar sånn nøyaktig. Jeg kunne bare holde inn en på han, og så gikk opp, tenker jeg. Eller Uvia. Uvgard. Stop following. Hvis du skal plassere en nøyaktig plass, så. Vad du tryck på move card. Det står moving card. Det är så move, där jag tryck på den. Den har flyttat in. Okay. To stykker som står og helt vakt uten meg. Ja. Tøft. Ja.
Jeg prøver å ta meg turen opp av der jeg var i sted, da. Kan jo bare svømme rett over her, da. Egentlig. Åh, her. Her tror jeg er faktisk sånn jernmalm, nei. Kjenner jeg at du skulle spille dame der, mamma? Hvis levelet er jo kommet på karakteren din, hva? Ok, det er en av jeg tror. Hmm? Det husker jeg ikke, Thor. Her var det en liten hyene eller to. Hyenebarn. Susan Sarandon heter hun. Hun har spilt i... Ja, jeg husker ikke det, man får spille på rommet som spiller. Venner for livet. Nei, jeg kjenner ikke noe. Venner for livet har spilt i gang.
jag får hosa mig. Hör du då? Rätt ute kör. Oh, I did it. Nå er bennestyringen på å komme ut. Hæ? Nå er bennestyringen på å komme ut. Hva? Finner jeg bare ikke et vær og ta et dritt? Tenk at døp.
vært ute på jobb, så jeg kommer hjem nå på kvellinga. Ja. Men jobben er ikke ferdig, så jeg må sette meg her, og så må jeg skinne litt i den. Jeg tror dagtida skulle være 45 minutter. Tror jeg. Ok. Natta tror jeg bare 10 minutter. Det er bare å ta tida egentlig, men jeg tror det tar 10 minutter. Ja. Ferdig med etter, eller? Ja, del 2 sånn. Del 2? Ja, det er to sånne små pizzaer som det ikke så... Åh. Sånn... Ja, to sånne små, for da får jeg en stor big en, vet du. Her ble det ikke mye ved. Her er noen trebiter borti noen sånne der da. Fjær har jeg fått da. Men der bor du ingen, eller?
Har du brett på jordfosen? Selvfølgelig var det noe meat som jeg glemte av her. Jeg var i en løye plass. Jo, det var på en kverna, det. Da kunne jeg lage til benmel. Hva er det? Jeg lurer på hva... Hva det skal brukes til? Hæ? Nei, benmel. Gepøy. Fordi at på craftinga her så er det tegning av bein på en klokke. That's it. Noe må det beinmelet kan brukes til, ja. Ja, det gjør det garantert i en eller annen plass, tenker jeg. Nei, for det første som jeg brukte benene til, det var å lage bil og bue. Jeg har jo 269 piler til benrester.
Bone and bones, fragments from animal to humans. Ja vel. Ja, det som kan brukes til å bake brød åt dem da. Det er jo mat oppe her ennå, ser jeg. Ja.
da når de får bare sånn... Ja, køs sikker, vet du, så er det noe rart at de ikke spiller så mye. Så du er ganske slem mot dem da, Thor. Ja. Det er om du fanger dem, så gir du dem bitt og skjøtt når de går... går rundt den der... den greia der. Ja. Når de skal... gjør noe jobb etterpå? Nei, da får vi litt sikker. Det er sånn, lurer dem til å... ikke de barbarianene i Canon-universet. De vil ikke få noe mer til meg, eller? Åh? Spiller der, så får du lat som at du lever i den verden, vet du, og da fikk de ikke noe mer enn praktiden. Det er du den riktige personen til å si. Trille frem, eller bygg... Der hadde du blant lenger opp igjen. Der hadde du nærmere bandasjegreia, tror jeg. Ja, har da fått ordnet den, ikke? Ja. Men det var ikke jeg som hadde kikket etter noe, ikke? Jeg fikk... nei... jeg fikk ikke unnlokka den. Hæ? Altså, jeg fikk ikke unnlokka den, sier jeg. Nei. Jeg så hva du trenger for noe. Ja, men det som jeg mente er unnlokka, så det var dere der... Du kan ikke gå på den, du må... Jeg er på at du skal se hva du må... ...dokke for å unnokke deg. Ja, jeg vet, men... Du trykk på den greia i alle de andre appene, og ikke på å søke... ...søketappen. Det var ikke den stabelen jeg tenkte på, så jeg unlocka den der kaninfarmen, skulle jeg si. Ja. Det var en firkantet boks eller noe sånt, det. Det er den. A cage for... using rabbits, ja. Homestanding. Level 11. Da må jeg lage en water bucket, og så en water barrel. Først. Ja. Jeg visste at jeg skjønte det riktig, så. Ja, hva du sa nå? Det som var grønt der, har du allerede lært det. Ja, jeg vet det, men ikke sant? Se her nå. Nei.
den. For å få til Rabbit Keep. Så må jeg lage den vannbøtta der, eller den jeg lager jeg på den. Du må ha karpetter, ja. Tenk det bordet bare. Ja, men jeg har jo det bordet inn. Gå og se på det bordet. Hersens soppen. Jeg er så irritert. Det er fordi at mat du har i bagen er rått. Ja, men den er behandlet. Vine-rekk. Går det ikke under der? Nei. Du har jo ikke bøttet der heller da, så det er ikke det. Grunnen til å ikke få ut det er nok for at du ikke har fylt opp. Du må gå på fint, så må du ikke gå der det står på forstørrelseglasset. Du må gå på de andre hemmene bortover der og se. Nå må du finne den biten stage nedover der. Ikke på den søkepunsjonen. Tavernkeeper kan jeg nå lage i hvert fall. Så finn den der det er igjen, så jeg bare finn på søkefunksjonen der, så får se. Og så trykker du, ta musa over bøtta opp her. Ikke trykk på den. Homestanding. Homestanding? Det. Ta så finn det når jeg bare pistet bort på der. Jeg håper bare å skrive søk. Maten der. Da er det lyst bort igjen. Kommer. Nei. Ta lyst bort til det står home. H-O-M bare. Når du ser at det ikke kommer opp noe mer når du fortsetter å skrive, så heter det hvis du skriver noe mer. Gjør det der, og så ser du hva det står øverst oppå der. Hva som står bort her nå? Required, står det der nå? Ja, requires, det er jo den banken som er... Nei, det står required, står det bare en ting inni carpenter. Står det carpenter bort på der? Ja. Jeg skriver det bort på der, da. Kar. Trykker du på det, eller? Ja, har du det? Ja, men trykk på den der. Ja. Det er tingen du ikke har åpnet enda. Du må åpne resten der. Nå, men til høyre bortover her, mener du? Du ser det som er grønt der. Åpnes, ja. Åpnes. Ja. Du må ha... Trykk på en av dem som er låst der, da. De grønne, med grønn ramme rundt. Det er det 10.
LBPR survive. Det er noe... Trykk på den. Du trykker på den? Ja. Ja, en level 10. Og så trykker du på... På... Neste. Nei, nei. Trykk på den med brun ramme igjen. Nei, trykk på carpenter der igjen, ja. Ja. Og så trykker du på den der grønne... Grønne nummer 2 der. Ja. Ja, får se på den. Nei, den... Ja. Nei. Trykk på den brune igjen. Ja. Trykker du på den med grønn ramme nummer 2. Grønn ramme nummer 2. Du har en grønn ramme der, og så hopper du over, så har jeg en grønn ramme til. Trykk på den. Der, ja. Master. Master Carpenter. Her ser du Master Carpenter har noe rødt oppe her. Ser du bort med høyre siden her? Ja. Det må være level 57 også, altså. Det må bare gå opp i level for å lage Rabbit Cage. Ok. Som jeg har forstått det. Ja. Du trenger de tingene som... Som ligger under. Ja. Du får jo masse XP og... XP og overlevelsesgreier når du går rundt og... Går rundt og gjør ting og graver og bygger og... Det er med som banker på nå. Jeg var på... Nei, her var det jo også Iron Bar, ja. Iron Bar. Resin. Hva hadde jeg da? Thank you.
Drivewood, hva? Hva er det du vil? Han har Parkinson, han der selv. Putte i en annen maskin. Nei, jeg bare prøver meg frem med det nå. Sikkert vanlig B, tenker jeg, B og... Nei, det som er på jakt etter, det må jeg ha tørr V. Få se inn på deg igjen, sånn, så får se. For å lage til den ren der. Nei, den mener jeg. Nei, den lyse planken. Med å ha tørve. Og den ren der har jeg her nå. Resin har jeg. Men jeg har ikke tørve. Så kolde... Da må du sikkert ut noe annet. Hva er rute nummer 3 oppe der for noe? Det er Shepherd Wood. Det er de andre plankene her som jeg har laget 431 stykker av. Det må nå være et eller annet sånt bord som holder på med treverken og sånt som må gjøre det der da. Ikke du kan lage turbel på den greia der. YouTube. I Conan Exiles, og så skriver du Drivewood bak. Enkelt og greit. Da kommer det nok opp.
Ja. Jeg bruker mobilen. Jeg har da et nettbrett å se. Bedre å holde litt alt klokka. Jeg går fort når jeg har hardt. Jeg hører at andre folk spiser, så. Allerede. Okay. Hva har du sendt meg nå? Dryer.
in our carpenter's bench, we're gonna throw a whole bunch of wood on here. We're gonna make shaped wood. And every time we make a shaped wood, it creates two more as a byproduct of our one shaped wood. We're gonna take that bark, we're gonna throw it in the dryer as fuel. We're also gonna take some regular wood and put that on our dryer as well. And when we hit start, it's gonna create for us a whole bunch of dried wood. Den er level 19. Oversiden og snøstorm gjør den da.
User entered your channel. User entered your channel. Huh? Vi lager ikke nå. Nei. Kona snart nå. Hæ? I din kona, jeg tror slags nå. Ok. Lasten er 52 gigabyte, eller? Jeg har lett han en halv. En halv? En og en halv. Går den fort? Det er du som har fiber. Hastighet har du, hva? Nei, jeg vet ikke. 180 kilometer i timen, sikkert. Ja, du ser ikke på stien, jeg går fort om lasten ned. Nei, jeg har ikke vært. Ah. Han speedgear, men det vet jeg hva han blir tatt. Hæ? .net, jeg mener. Speedtest.net. Speedtest by Okola. Ja, stemmer det. Det er 50 år. 50 under 5. Ja, nå lastet han på 20 minutter. Nei, 20. Alt inne, vel? Det er en som kaller karakteren sin i bordet. Er det for pøkk? Hva? Kanskje han er ishockeyspiller? Hva tar han det, ja? Hva er mye ping på nettet da? Hæ? Mye ping. Nå som... jeg streamer ikke noe. Nå mens jeg spiller i hvert fall, skal vi se. Det er ganske nøyaktig 149,758. Hvilken kanal er det som forsvinner på Getta? Norge, kanal 5. TV Norge, kanal 5. TV Norge? Yes. Forsvinner TV Norge? Ja. Jo, jeg har vært enig hvor du har fått deg for noen år i dag. Nei, da skal det være mye billigere å ha gitt. Den kanalen vi kikker mest på, egentlig. Hørt om du har blitt enig i bare til i dag. 8 i ping. 8 av 9, ja. 8 av 9? Ja, det er 9 ping, sier jeg. Ok, sånn, ja. 8 ping her, og... Det står på NRK ennå, Helge. Mye download har du. Ok, ok. Du må ha litt nedover på den, så står det her. Mye, mye download, da. Hva var download? 10 ping. Ja, ja, 10, men hva var download-hastigheten? Det er 50,7. Ah. Litt mer her da. 58,0. 489 her. Ja da. Og 516 opp. Har du 550 da? Ja. Men jeg betaler for 250 da. Ja. Ja, for det var sånn tilbud et halvt år et eller annet. Hey. Eller hvis jeg hadde dem i et år til en i et eller annet, sånn så fikk du det for. Det er rart ikke du. Nei, det er borettelag, du skulle rett og slett si. Ja, det er veldig. Finner NRK, vennene, er det? Ja.
Det var skikkelig bryllup. En million norskere som visste TV Norge, ja, da blir det leven. Ja, den tar bort 5, ja, men Eurosport kan komme, men tar bort mindre. Det skjer borti statene også, og en del andre land, så forsvinner det. Det er det mange folk som ikke vil ha kabel-TV lenger. Ja. Grunnen til det er for at de orsker ikke å betale for reklamekanalene når de kan betale Netflix og HBO og få det som de vil ha det. Her skal jeg snakke med Kanal Digital, da hører du dem. De har. Og nye. Og nyhetene, det får jo folk på nettet likevel. Ja, ja. Så det er mange folk som kutter ut kabel-TV-en og beholder internett bare. Jeg beholder det, bare. Og det, og nå blir det enig. Og det er det som garantert kommer til å skje i fremtiden, at folk orsker ikke å betale for kabel-TV når de har internett. Det som kommer til å skje, garantert. Jeg har snakket om å få en fair pris, bare 1 krone i året. Kronesvis, bare? Ja, en kronesvis i året. 20 kroner, tenker jeg. Kronesvis. Herregud. Det vil ikke gjette en tak. Og ja, det spørs vel om det må bare gjenge seg, tenker jeg. Så kommer det. Et par mindre kunder der med Kanal Digital, tror jeg. Hæ? Et par mindre kunder der med ja, det kan godt en Kanal Digital. Det er tjent nå. Alle kundene tenker, rekker å skrive fra ingen tattelige. Har du flere? Ja, ja. Det er så synd at det er. Sandburt, jeg tror, det var slå på lyset. Det ser i mørket, eller? Jeg er ute og springer på nattestid. Ja, faen, det var da lys. Møte på ferdig dyr. Og det var hun. Helvete, da dør hun. Mamba heter det. Mamba? Mamba, ja. Åh, jeg kjenner igjen det fjellet her. Ja, det ser kjent ut. Jeg gjør det, ja. Ja.
Det går bare forbi da, vet du, ut og se hvordan slottet har blitt. Mhm. Ja, det var mot falske koronainspektør. Det er sånn som inspiserer jo om det som er neppe for da. Ja, det er en gang bedre. Hvis du har logget her på, så bare følg etter, Tom-Erik. Ja. Gjør det. Det som er årets bil, Tom-Erik, i Europa. Vi sitter her. Vet ikke? Nei, jeg har ikke... Det var Peugeot, det var. Det er topps for sjette gang. Hvordan bilen nå er? 3008 eller 208? 208, 508. Kan ikke være 508. 208, tror jeg. Ja. Det er en sånn, minibil, det. Det er 34 mil på strøm. Det er noe jeg synes er litt snodig, er det du vet av, det er 508 der, ja, som kom i 2019. Har du sett hvor mange bruktbiler av den som er på Finn? Herregud! Ja, det er det, ja. Ja, men nå tenker jeg den fra 2019 som vi var og kikket på. Ja. Jeg sitter og tenker på hvorfor vil folk selge den nå som har gått under et år? Finner de ut det at det ikke er noen vinterbil, eller? Jeg synes det er så snodig at folk selger den igjen før det har gått et år. Og da sitter jeg og tenker på at kanskje det må nå være noe med den bilen som ikke norske folk liker da, etter de har kjøpt den da. Hele landet har ikke, får ikke ordnet e-resepter i dag. Hele nettet og nede i hele Norge. Det, på apoteket da måtte du skrive ut resepten på gamle måten. Sånn papir, ja. Var den blå, den papirlappen, eller? Nei, jeg vet, det er vanlig. Tempel. Det er ikke så fælt lenge siden at det var samme problem med. Bare borte et par timer, bare. Da var hele Norge nede. Viruset kan overleve på et dørhandtak. Det er viruset som sitter og roter på dørhandtaket til folk. Kan du ha de i handen, altså? Legg det fra seg på dørhandtaket. Vask deg på fingeren når du kommer hjem fra butikken, så. PNM-messen er avlyst, ikke? Rart, ja. Det er jo ikke noe rart, da. Der, ja. Vi var lei meg. Snakkes i morgen. Å, det skal ikke downloade det litt, altså. Snakker vi i morgen eller i dag? Starter nå. Lenge ut på dagen.
Starter noe sånn live-sending nå. Hæ? Starter noe sånn live-sending nå, hvis du vil se. Ja, da, ja. Nå legger jeg meg. Stil til huset. Gå opp tidlig på, da skal vi gå til byen og kjøre og ha det litt. Så begynner neste dag, og begynner neste der igjen. Tre dager går av. Det er så bra. Ja. Ja vel. Takkes i morgen. God natt, gutta. User disconnected from your channel. Skorpioner der også. Ingen som er pålogget på WoW? Jeg tenker på den mystisk paradoksen du prøvde i dag. Jeg pålogget på det. Nei. Jeg går gjennom det passet her, så får ikke jeg til å teleportere meg hjem. Du kan jo komme hit som jeg er nå, da. Ja, kommer du på. Sitte her og vente på. I regnværet. Det er regnværet. Vinterland som... nei... Halte han Sivertsens sang om. Åja, det har kommet en ny versjon av noe, og så har jeg fått ut til å logge inn. Jeg vet ikke, vi må restart serveren. Åh? Ja, så det har kommet en ny versjon av noe, mens du har vært innlogget.
Ska jag logga ut den då? Ja. Det vill säga att den kommer en ny version av den grejen där medan du har varit online. Ska vi se. Kanskje oppe nå. Den kom ikke øverst, hvert fall ikke. Ikke helt startet her enda.
Nettsiden streket da norske 007-fans skulle sikre seg noe No Time To Die billetter. Ja, kom det tatt da? Immersive armor, vers 2,1. Det er jo oppdatert, Tom Erik. Hæ? Immersive armor, vers 2,1. Den har ikke jeg fått med. Har du ikke fått med? Ja, den står det quiet på. Ja, så det er kø, ja. Jeg har bare lastet den nye oppdateringen. Bare logge inn der. Ja, men jeg fikk ikke å logge inn på grunn til at den var der. Ja, men det står QED. Da ja. Står den på å laste seg ned. Ok. Det kommer bare inn i hele Europa, da. Så er det jo hva som helst å laste seg ned. Det er bare den som... Nei. Det er Forsake Tomb. Nei, det er det ikke. Det er den. Det er den eneste. Hva legger du opp det? OK, det. Det var 2-1-0 nå da. Det var 2-0-0 i sted. Han har oppdatert noe nettopp, han da. Våg ut igjen. Jeg vil vel på å oppdatere den greia der nå, sikkert. Du har sikkert oppdaget at han oppdatert en feil, sikkert. Nakten ut på nytt igjen. Hva heter du for noe, sa du? Her sto det. Vent da. Her er det Philip, da får jeg noe mer oppdatering her nå. Immersive armor, vers 2,1. Takk.
så bare trykk på update på den da. Jeg får ikke hatt det. Skal du gå til black to hovedet med din, og så trykker du der det står god. Det er jo så... Det står mos i hodet min. Står det nedover der? Ja. Blad nedover til den felles. Special armor. Versjon 2.0 står det til den der. Trykk på den. Number and right. Trykk på den da. Immersive armor versjon 2. Mercer Armor version 2. Ja. Jo. Jo. Jeg skal prøve å ta refresh nå. Gå inn og selekte serveren igjen nå. Da lastes den automatisk til det. Nei. Immer version armor vers 2.1. Kan laste den nå.